Sånn, da var vi tilbake igjen. Da skal vi lage det støttestadiet som skal være med her, så ikke vi har tegnet. Det er skråstadiet som skal støtte. Så da må vi lage. Og da kan en ta utgangspunkt i den her støtten, eller tårnstøtten. For det er 40 ganger 3 en bruker der også. Da kan en dobbeltklikke på den. Og så kan vi ta save copy as, og da kan vi lage en ny fil med samme navnet på den, og kaller vi den for støtte tårn. Saver vi den. Materialene er jo like, så vi kan gå inn på scenen. Da må vi ekse den ut, for at det, nå er vi fortsatt på tårn. Ja, vi kan bare si nei på den. Nå må vi se om vi finner den open. Der er den støttetårn open. Der står støttetårn nå, så da vet vi at det er med på den rette filen. Ok. Da kan vi gå på Properties. Og da er det File Properties, Summary. Og det er ikke tårn, men det er da kan vi kalle den for da er vi vekk, da, så står vi ikke. Støtte tårn. Ok. Sånn. Så skal det legges noen skråer her. Jo, hvis vi zoomer oss inn på denne. I denne her skal skråa 66 grader kappast. Og da kan en bruke cut. Og vi skal ha det planet der som vi skal kutte den på. Klikker vi på den. Ja, snudde den seg på hovedet med nesen. Ja, vi får prøve å få det til likevel. Zoomer inn. Legger vi oss bare på line, der ligger den på. Legger vi oss i enden så vi får en prikk, og så opp i sammen med den. Og så legger vi oss ut i disse hjørnene her og får en kant i sammen på alle. Og nå ser en at det er firkant i hver ende, da vet en at det er jorden. Da må vi legge inn en angle between her. Den skulle være 66 grader. En ganske stor spiss på den. Ja, og så closer med den. Og så ser en her, nå kan en velge så han går begge veger, så kan da få en opp et tegn at det er feil veg. Altså, du får et avvarsel. Da kutter vi alt. Da står cut through all. Da klikker jeg venstre da. Og så finish. Da har jeg kuttet den i den enden. Da tar vi det samme på inn. Skal
legger man der og så ned. Sånn, og jeg ser at det er firkant i hver. Nå må vi ha en engel between der også. Nå skal vi her. Da har vi treffet med han kanskje 66. Så må man ha en avstand fra spissen der og bort til spissen der. Distance between, mellom der til vi får en prikk i enden. Så skal vi bort til vi får prikk i enden der. Og den avstanden skal være 20. Så kjører vi close. Og så kutter vi annonserbuden. Må ha den bak. Klikker venstre, finish. Og da har vi laget den varer. Vi kan få lagt den inn på tegningen. Lager den. Bare close av vinduet. Gå på home, view wizard, så browser vi trekantstøtte, støttetårn, open, next, custom. Vi er sånn, closer med det nå. Nei, vi er sånn, vi kan ta en isometrisk på det nå da, så finish. Ja. Og så legger vi inn show shading. Klikker på shading and color, og så svarer OK. Avstand der her også. Man må få inn disse vinklene. Det er noe viktig. Ja. Og så setter på den griden. Show grid.
firkanter. Ok. Sånn. Ja. Lagre med han. Slå av. Sjagrid. Ok. Sånn, da kan vi vel si at den siden på tegningen er ferdig. Vi skulle fått inn litt på produktet her. Da kan vi justere senere med stykkelister, materialister og sånn på plass. Ok.